Kjelsås kom mest i gang, kanskje. Kom det seg på slutten, og så var det straffa da, som en av dem, men det var jevnt. Ja. Så, ja. Hvem tror du vinner i dag, da? Jeg tror Scheid tar hjem. De har lille ekstra, tror jeg. Ja, det ser jo sånn ut nå, da, i og med at de leder, men det blir en tett kamp. Ja, det er, som sagt, Kjelsås har, de var første halvdel, så var de farlige. Da var det Scheid mye rett på de andre gangen. Men jeg tror det har med seg 1-0 og litt kontra inn et par til. 3-0 lenger. Ok, da får vi se hvorfor rett. Ja. Takk skal du ha. Oh!